Ønsker du å gjøre en forskjell og bidra til verdiskaping? Som student på master i økonomi og administrasjon siviløkonom får du en attraktiv, allsidig og fremtidsrettet utdanning som gir muligheter for mange spennende jobber. Her på Handelshøyskolen ved UiA møter du mange dyktige forelesere og blir en del av et inkluderende og mangfoldig studentmiljø. Vi er en av få norske handelshøyskoler med en internasjonal akkreditering. Studerer du hos oss, får du en anerkjent utdanning av høy kvalitet. Med masterprogrammet i økonomi og administrasjon får du sidetittelen siviløkonom. Det toårige masterprogrammet hos oss forutsetter at du har en bachelorgrad i økonomi og administrasjon, eller tilsvarende fra før. Du kan også søke opptak til vår femårige mastergrad basert på dine resultater fra videregående skole. Tar du en mastergrad hos oss, så kan du velge mellom tre spesialiseringer: Analytical Finance, Økonomisk styring eller International Business. Som student ved Handelshøyskolen møter du dyktige forelesere og medstudenter, og du kommer tett på næringslivet i regionen. Undervisningen er variert, det er blant annet forelesninger, det er gruppearbeid, selvstudier og presentasjoner. Og i tillegg så kommer du tett på både forelesere og medstudenter, noe som bidrar til et godt læringsmiljø. Du kan søke på utveksling over hele verden. Du kan søke på internship i utlandet, eller så kan du søke på internship i lokale virksomheter på Sørlandet. Du kan engasjere deg i mye gøy ved siden av studiene, som for eksempel i Mercurius, som er linjeforeningen til økonomistudentene ved Handelshøyskolen UiA. Vi har også studentforeninger innenfor idrettslag, børs, politikk og frivillig arbeid. Det arrangeres også mange faglige og sosiale arrangement, som for eksempel bedriftspresentasjoner, karrieredager, festivaler og konserter. Fra studiene mine fra Handelshøyskolen så har jeg fått en kunnskap og kompetanse som er ettertraktet i arbeidslivet. I tillegg til har jeg fått mange venner og et stort nettverk. Hvis du har lyst på de beste jobbene og den beste studietiden, så anbefaler jeg deg å studere på Handelshøyskolen ved UiA.